Under en workshop i digital historie september 2011 stilte vi spørsmålene. Hva er din drivkraft, og hvorfor har du valgt Kultura Bank? 14 mennesker dro hjem etter helgen og hadde lært noe nytt, og vi i Kultura Bank satt igjen med et knippe historier, like forskjellige som menneskene som laget dem. Mitt hjem. I mitt hjem skal takhøyden være god. Det skal være plass til mennesker for fellesskap. I mitt hjem er form og uttrykk et resultat av funksjon. Design og estetikk skapes av formålet bruk. Mitt hjem skal bygges og settes opp med utgangspunkt i de kunnskaper vi har om materialer og deres egenskaper. Langsiktige verdier er gjennomgående for hvordan huset skal bygges, brukes og forvaltes for tiden som er og tiden som kommer. Jeg ønsker å opprettholde dagens krav til levestandard og likevel etterlate de samme gode ressursene jeg startet med. Mitt hjem bygges etter prinsipper som tar vare på miljø, økonomi og mennesker. Kultura Bank deler disse verdiene med meg. Jeg er trygg på at Kultura Bank har den økonomiske viljen, evnen og kompetansen som jeg trenger for å lykkes med mitt prosjekt. Mitt hjem.